Leksjon 1. Nye partnere. Møtet vårt i dag var en stor suksess. Jeg er glad vi endelig kom til enighet. Ideene dine for prosjektet er veldig imponerende. Ser frem til diskusjonen vår og det potensielle partnerskapet. Vi kan oppnå store ting ved å jobbe sammen nå. Jeg sender den endelige kontrakten i morgen tidlig. Vårt juridiske team vil raskt gjennomgå dokumentet. Vi burde avtale en samtale til neste uke. Onsdag ettermiddag er et godt tidspunkt for meg. Jeg inviterer resten av teamet. Vi må holde fokus på våre felles mål. Kommunikasjon er nøkkelen til en sterk bedrift. Jeg er enig i at vi bør være veldig ærlige. Dette partnerskapet vil hjelpe selskapet vårt med å vokse raskt. Jeg er trygg på vår fremtidige suksess sammen. Takk for innsatsen din i dag, John. Det var en glede å jobbe med deg. La oss feire denne nye starten i kveld. Jeg skal bestille bord på restauranten. Leksjon 2. Nye steder. Jeg nyter følelsen av å være i transitt. Det samme gjelder for å utforske nye steder. Har du vært i dette landet før, Anna? Nei, dette er første gang jeg er her. Jeg har hørt at folk er veldig vennlige. Jeg vil lære om deres unike tradisjoner. Historien til denne byen er veldig lang. Jeg vil besøke det gamle biblioteket i morgen. Vi burde også prøve den tradisjonelle gatematen. Jeg håper været holder seg varmt og solrikt. Værmeldingen sier det blir en klar dag. Har du et kart over området? Jeg har et kart på mobilen min. Vi burde finne et sted å spise lunsj. Det er en berømt kafé i nærheten av stasjonen. La oss dra dit så snart vi lander. Jeg er klar for denne nye kulturopplevelsen. Å reise for verden til å føles mye mindre, John. Jeg er enig i at vi lærer så mye mer. Leksjon 3. Fredelig protest. Mange mennesker er samlet på torget i dag. De er her for en veldig viktig protest. Jeg er enig så lenge det ikke eskalerer til vold. Hva er hovedmålene til denne gruppen? De ønsker bedre beskyttelse av det lokale miljøet. Det er en veldig edel sak å støtte. Ytringsfrihet er en veldig grunnleggende rettighet. Det er viktig å lytte til hver stemme. De fleste her er veldig rolige og stille. Jeg håper lederne hører budskapet sitt i dag. Forandring starter ofte med en høy stemme. Vi burde lese mer om deres spesifikke krav. Det er en artikkel om det i avisen. Jeg skal lete etter det på telefonen min. Utdanning er den beste måten å løse problemet på. Vi må være tolerante overfor ulike politiske meninger. Fred er alltid bedre enn en opphetet konflikt. Jeg er glad for å se at folk tar grep. La oss håpe på et svært positivt resultat. Leksjon 4. Reiseklær.
Vi drar til flyplassen veldig snart. Hei, hvordan skal vi kle oss på flyplassen? La oss bruke komfortable klær til den lange flyturen. Jeg skal bruke min mykeste hettegenser i bomull. Det er et veldig klokt valg for komfortens skyld. Burde jeg bruke de tunge skinnstøvlene mine i dag? Nei, slip-on-sko er mye enklere for sikkerheten. Jeg legger støvlene mine i den store kofferten. Husk at flykabinen ofte er kald. Jeg tar med et varmt skjerf til halsen. Har du den tunge vinterjakken klar? Jeg vil bære den over venstre arm. Jeg har på meg den blå favorittreningsdressen min. Du ser veldig avslappet og klar for å reise. Jeg vil sove i løpet av den 10 timer lange flyturen. Jeg skal høre på musikk og lese en bok. Sørg for at hodetelefonene dine er i vesken. Alt er klart for avreise nå. Vi burde ringe etter taxien nå. Leksjon 5, Niagara-regionen. Dette området er svært kjent for mange førstegangshendelser. Hva annet gjør den spesiell, foruten historien? Byen som grenser til Ontariosjøen. Og det er også veldig nær Niagara-elven. Jordsmonnet her er perfekt for fruktdyrking. Jeg ser mange vakre vingårder langs veien. Vi burde stoppe for å smake på den lokale jusen. Husienes arkitektur er svært gammel. Det føles som om vi er i et annet århundre. Jeg vil ta en tur langs innsjøen. Vannet ser veldig blått og veldig rolig ut. Er fossen veldig langt fra denne byen? Det er bare en 20 minutters kjøretur sørover. Vi må se fossene før solnedgang. Vannets kraft er et flott syn. Naturen er virkelig storslått i denne delen av Canada. Jeg er glad vi valgte denne turen for i dag. Jeg vil huske dette synet lenge. Jeg skal ta et vidvinkelbilde av innsjøen. Leksjon 6, stålredskaper. Vi må kjøpe noen nye gafler og skjeer. Se på disse skinnende sølvsettene her borte. Stålredskaper er slitesterke og veldig sterke. Jeg liker hvordan de ser ut på en hvit tallerken. La oss kjøpe litt til den nye spisestuen vår. Er de trygge å sette i oppvaskmaskinen? Ja, dette materialet er veldig enkelt å rengjøre. Vi burde også kjøpe en stor suppeøse. Jeg legger til et sett med kniver i handlekurven. Disse håndtakene føles veldig komfortable i hånden min. Gode verktøy gjør matlagingen til en mye bedre opplevelse. Jeg vil at kjøkkenet vårt skal se veldig moderne ut. Stålet matcher fargen på det nye kjøleskapet vårt. Vi har alt vi trenger til bordet nå. Jeg skal sjekke prisen i kassen. Håper de har rabatt til oss i dag. Kvaliteten er verdt den ekstra kostnaden, Anna. Jeg er enig i at vi bør kjøpe det beste. Jeg skal bære den tunge esken til bilen. Leksjon 7, luksusklokke. Jeg vil kjøpe en ny klokke i dag, Anna. Vi burde finne noe som passer din smak. Jeg håper det, for jeg er veldig kresen.
Jeg vil at klokken skal være i en klassisk stil. Jeg foretrekker en enkel svart lærrem. Denne gullfargen ser veldig elegant og dyr ut. Jeg synes gull er litt for lyst for meg. Hva med denne sølvfargede klokken med blå urskive? Det er mye nærmere det jeg ønsker. Den er vannavstøtende og viser datoen. Jeg liker vekten den har på håndleddet mitt. Det vil se flott ut med det formelle dressen din. Jeg skal spørre ekspeditøren om den endelige prisen. Du bør også sjekke garantien for reparasjoner. Det er en veldig viktig detalj å vurdere. En god klokke kan vare hele livet. Jeg er veldig fornøyd med dette spesifikke valget. Det er et veldig sofistikert tilbehør for deg, John. Denne tar jeg med meg hjem. Leksjon 8. Helgeferie. Jeg har jobbet mange timer den siste uken. Hei, har du noen gang tenkt på å ta en tur? En helgetur høres ut som en fantastisk idé. Ja, jeg kunne virkelig trengt en pause fra jobben. Hvor bør vi dra på en kort ferie? Vi kunne besøke fjellene eller stranden. Den friske luften i fjellene er veldig deilig. Jeg vil bo i en liten trehytte. Vi kan gå tur og se de høye trærne. Det vil hjelpe oss å glemme det travle kontoret vårt. Skal vi dra på fredag kveld etter jobb? Det ville gitt oss 2 hele hviledager. Jeg skal sjekke været for kommende helg. Jeg håper det er sol og ikke for kaldt. Jeg skal bestille hytta på internett nå. Jeg skal lage litt snacks til den lange kjøreturen. Jeg føler meg allerede mye mer avslappet, Anna. Naturen er den beste måten å gjenvinne energien vår på. Jeg gleder meg til fjellturen vår. Leksjon 9. Nytt miljø. Du ser litt trist ut i ettermiddag, Anna. Jeg savner det gamle huset mitt og de gamle vennene mine. Jeg vet det, men det er viktig å omfavne nye ting. Det er vanskelig å føle seg hjemme på et fremmed sted. Du burde prøve å utforske den lokale parken i morgen. Folkene her virker veldig travle og veldig raske. Du vil møte mange hyggelige naboer veldig snart. Jeg håper jeg finner en god kafé. Det er et veldig kjent bakeri i neste gate. Jeg elsker lukten av ferskt brød om morgenen. Vi kan dra dit sammen på lørdag morgen. Det er veldig snilt av deg å tilby det, John. Hvert nytt sted har noe spesielt å finne. Jeg begynner å føle meg litt mer positiv. Du bør dekorere det nye rommet ditt med bilder. Jeg skal henge favorittbildene mine på veggen. Det vil gjøre at rommet føles mye mer personlig. Takk for den varme velkomsten til byen. Jeg er glad for å ha en ny venn her. Leksjon 10. Betalingsplan. Jeg har lest den første delen av dokumentet. Har du noen bekymringer angående prosjektets vilkår? Greit nok er et annet poeng angående betalingsplaner. Vi foretrekker å motta halvparten av totalen først.
Det er også standardpraksis i vår bransje. Når vil den andre betalingen bli levert til oss? Den vil bli sendt etter at den endelige rapporten er ferdig. Det virker veldig rimelig for begge lagene våre. Jeg vil oppdatere kontrakten med disse spesifikke datoene. Send den nye versjonen til e-posten min i dag. Jeg vil også inkludere detaljene for banken. Vi må sørge for at alle økonomiske dokumenter er helt oversiktlige. Nøyaktighet er det viktigste for firmaet vårt. Jeg er glad vi diskuterte dette punktet så tidlig. Det forhindrer all forvirring i de kommende ukene. Jeg er klar til å signere avtalen i morgen tidlig. Jeg tar med meg de trykte papirene til kontoret ditt. Takk for at du er så organisert og profesjonell, John. Jeg verdsetter vårt arbeidsforhold veldig høyt. Leksjon 11. Mål og drømmer. Jeg tenker ofte på hvor jeg vil være om 10 år. Vi har alle store mål og drømmer i livet. Jeg forstår at det er viktig for oss å være fokuserte. Hva er din største drøm for karrieren din, John? Jeg ønsker å starte mitt eget teknologiselskap snart. Det ville kreve mye mot og hardt arbeid. Jeg studerer hver dag for å lære nye ferdigheter. Jeg vil reise verden rundt og skrive bøker. Du er en veldig talentfull forfatter og veldig kreativ. Jeg håper folk synes historiene mine er veldig interessante og dype. Vi må aldri gi opp på det vi ønsker oss. Suksess tar tid og mye ekstra tålmodighet. Jeg tror vi kan oppnå hva som helst hvis vi prøver. Støtte fra venner gjør reisen mye enklere. Jeg vil alltid være her for å oppmuntre deg til å skrive. Og jeg skal feire ditt nye selskap med deg. La oss fortsette å jobbe hardt mot en lyse fremtid. Kun himmelen setter grenser for våre store ambisjoner. Jeg er veldig spent på årene som kommer. Leksjon 12. Omfavn mangfold. Dagens foredragsholder snakker om mange forskjellige kulturer. Det er sant, det er viktig å være tolerant. Vi må også omfavne mangfold i hverdagen vår. Å lære om andre mennesker gjør oss mye klokere. Jeg liker å prøve mat fra mange forskjellige land. Det er en flott måte å oppleve en ny kultur på. Vi bør respektere tradisjonene til hvert enkelt menneske. En mangfoldig verden er et mye mer interessant sted. Jeg vil lære et andre språk neste år. Det vil hjelpe deg å kommunisere med flere mennesker. Å forstå hverandre forhindrer mange unødvendige konflikter. Utdanning er nøkkelen til en svært fredelig verden. Jeg er glad for at universitetet vårt har mange internasjonale studenter. Jeg har møtt mange nye venner fra hele verden. Vi burde arrangere en kulturfestival på campus. Jeg kan hjelpe med musikken og dekorasjonene. Det hadde vært et flott arrangement for alle her. La oss snakke med studentstyret om det. Jeg skal skrive et forslag til festivalen i kveld. Leksjon 13. Løse gåter. Denne logiske gåten er mye vanskeligere enn den forrige.
Jeg liker utfordringen med å finne det riktige svaret. Det motiverer meg til å løse flere av dem. Jeg føler det på samme måte, det er en flott måte å tenke på. Jeg tror jeg fant et mønster i disse tallene. La meg se om den logikken fungerer for meg også. Hvis vi legger sammen disse to, får vi resultatet. Du er en veldig smart person som ser det, John. Vi er et veldig godt team for denne oppgaven. Å løse problemer sammen er mye raskere og morsommere. Jeg nyter følelsen av å lykkes etter lange forsøk. Hjernen min føles veldig skarp og veldig aktiv nå. Vi burde se etter flere gåter i boken. Jeg vil prøve et ordpuslespill neste gang. Det vil også hjelpe oss med å forbedre vårt engelske ordforråd. Læring bør alltid være en interessant lek for oss. Jeg tar med en ny spillbok i morgen. Jeg gleder meg til vår neste mentale treningsøkt. Jeg er klar for den neste vanskelige utfordringen. Leksjon 14, ny treningsøkt. Jeg ser etter en ny måte å holde meg i form på. Hei, har du hørt om denne nye treningsrutinen? Alle snakker begeistret om høyintensitetsklassen. Den skal visstnok forbrenne mange kalorier veldig raskt. Jeg er litt bekymret for at det kan bli for vanskelig. Vi kan starte sakte og bygge opp styrken vår daglig. Instruktøren er kjent for å være veldig energisk. Jeg liker musikk som får meg til å ville bevege meg fort. Vi bør ta med rikelig med vann til timen. Og vi bør også bruke våre beste løpesko. Jeg vil forbedre helsen min før vinteren starter. Trening er bra for både kropp og sinn. Blir du med meg på første økt på mandag? Jeg vil være der 6:00 om kvelden. Det er det perfekte tidspunktet for en god treningsøkt. Jeg håper vi føler oss veldig sterke og veldig sunne. Jeg registrerer navnene våre i resepsjonen. Jeg gleder meg til å prøve noe nytt med deg. La oss gjøre oss klare for en veldig tøff klasse. Leksjon 15, arbeidsuke. Jeg leste en artikkel om å endre kontorplanen. Hva er din mening om 4 dagers arbeidsuker? Jeg tror det ville gitt oss mer tid til hvile. Produktiviteten kan faktisk øke med mer fritid. Jeg ville tilbrakt den ekstra fridagen min i naturen. Jeg ville brukt tiden til å lære meg en ny hobby. Mange selskaper tester denne ideen akkurat nå. Tror du sjefen vår noen gang ville gått med på det? Vi burde vise ham de positive dataene fra andre. Det er viktig å balansere jobben og livet vårt. En langhelg hver uke høres ut som en drøm. Vi ville vært mye lykkeligere og mindre stresset. Vi kunne fullført oppgavene våre på færre timer hvis vi fokuserte. Kvalitet er viktigere enn den totale tiden som brukes. Jeg er enig i at vi bør jobbe smartere, ikke lenger. La oss håpe at verden beveger seg mot denne endringen. Jeg skal lage en liten rapport om fordelene. Det er en veldig proaktiv og smart idé, John. Jeg er nysgjerrig på å se hva som skjer neste år.
Leksjon 16, feriestil. Jeg gleder meg til sommerferien vår i år. Foretrekker du å slappe av eller være aktiv når du er på ferie? Jeg foretrekker vanligvis å bruke tiden min på å være veldig aktiv. Jeg liker å sitte ved bassenget og lese bøker. Jeg liker å gå turer i fjellene og utforske nye byer. Det hørtes veldig slitsomt ut for en uke med hvile. Det hjelper meg å glemme stresset på jobben min. Jeg synes at total stillhet er bedre for tankene mine. Vi bør finne et sted som tilbyr begge alternativene. Et feriested i nærheten av et fjell og en strand er perfekt. På den måten kan jeg gå tur, og du kan holde deg i ro. Vil du bli med meg på middag på den stille restauranten? Jeg vil definitivt være klar for et måltid etter fjellturen. Vi må sjekke reisedatoene med sjefen vår i morgen. Håper ikke flybillettene blir for dyre nå. Vi bør bestille hotellet før slutten av mai. Jeg skal se etter de beste tilbudene på internett. Du er veldig flink til å finne billige reisepriser, John. Jeg starter forskningen min så snart jeg kommer hjem. Leksjon 17, inneplanter. Stuen din ser veldig grønn og veldig frisk ut, Anna. Jeg lærer meg hvordan jeg skal ta vare på de nye plantene mine. Hva er den viktigste regelen for innendørs hagearbeid? De fleste inneplanter foretrekker lyse omgivelser, men i direkte lys. Jeg satte den lille kaktusen min rett ved siden av vinduet. Å plassere dem i nærheten av vinduene dine er ideelt for veksten deres. Trenger de mye vann hver eneste dag? Nei, du bør bare vanne dem når jorden er tørr. Jeg glemmer ofte å sjekke jorden på plantene mine. Du kan sette en påminnelse på mobiltelefonen din, John. Det er en veldig smart måte å stelle hagen min på. Noen planter liker også litt ekstra fuktighet. Jeg kjøper en liten sprayflaske i butikken. Plantene dine vil være veldig sunne og veldig lykkelige da. Jeg vil kjøpe en stor bregne til soverommet mitt neste gang. Bregner er vakre, men de trenger mye skygge. Jeg skal finne et perfekt sted til den i hylla mi. Hagearbeid er en veldig avslappende hobby for en travel person. Jeg begynner å like å ta vare på levende ting. Leksjon 18, sikkerhet først. Vi må sørge for at hjemmene våre er trygge for alle. Jeg er enig i at forberedelse er nøkkelen til sikkerhet. For din del bør du ha nødnummeret i nærheten av telefonen. Eller du må vite nøyaktig hva nødnumrene er. Jeg har allerede lagret nummeret til brannstasjonen. Du bør også inkludere nummeret til det lokale politiet. Barna mine vet hvordan de skal tilkalle hjelp i en krisesituasjon. Det er en veldig viktig lærdom for unge mennesker å lære. Har du et førstehjelpsskrin på kjøkkenet ditt? Ja, den ligger i skapet under vasken. Vi bør sjekke utløpsdatoene på medisinen inni. Det skal jeg gjøre så snart jeg kommer hjem i dag. Det er også lurt å ha en fungerende røykvarsler. Jeg tester batteriene i detektoren min hver eneste måned.
Du er en veldig ansvarlig og forsiktig person, Anna. Sikkerhet er noe vi aldri bør ignorere hjemme. Jeg skal kjøpe et nytt brannslukningsapparat til garasjen min. Det er et utmerket tillegg til sikkerhetsplanen din for hjemmet. Jeg føler meg mye tryggere etter samtalen vår i dag. Leksjon 19. Bygge fremtider. Historien til denne nasjonen involverer mange forskjellige personer. Alle grupper har bidratt til samfunnets vekst. Det bor mange svarte og latinamerikanere i denne byen. Mennesker fra alle etniske grupper er en del av denne historien. Vi må også huske historien til de amerikanske urbefolkningen her. Alle disse gruppene sliter med å bygge opp sine egne liv. Folketellingen viser at 13% av befolkningen er svart. Og omtrent 19% av folket identifiserer seg som latinamerikanere. Det er svært betydelige tall for vår lokaløkonomi. Mangfold gjør kulturen vår mye sterkere og mer levende. Jeg ønsker å lære mer om utfordringene de står overfor. Vi burde lese den nye rapporten om sosial likestilling sammen. Det er viktig å støtte alle medlemmer av lokalsamfunnet. Det burde være muligheter for alle her. Jeg tror at utdanning er det beste verktøyet for fremgang. Det hjelper folk med å bygge en bedre fremtid for familiene sine. Vi ser flere småbedrifter som åpner i dette området. Det er et veldig positivt tegn for hele byen. Jeg skal delta på folkemøtet torsdag kveld. Leksjon 20. Å gjøre tjenester. Jeg husker da vi først begynte å jobbe i dette firmaet. Vi har hjulpet hverandre på mange forskjellige måter siden en gang. Noen ganger gjorde jeg en tjeneste for å hjelpe John eller Jane. Og noen ganger gjorde de en tjeneste for å hjelpe meg også. Samarbeid er grunnen til at prosjektene våre er vellykkede. Jeg setter pris på at det hjalp meg med den lange rapporten. Det var en glede for meg å hjelpe en kollega i nød. Du er alltid veldig generøs med din begrensede tid, John. Å hjelpe andre gjør arbeidsmiljøet mye bedre. Jeg prøver å gjengjelde enhver tjeneste så fort som mulig. Det er derfor alle liker å jobbe på teamet ditt, Anna. Vi bør fortsette å støtte hverandre i fremtiden. Jeg har en liten oppgave som trenger et ekstra par øyne. Jeg ser gjerne på det for deg akkurat nå. Det vil bare ta 10 minutter av din travle ettermiddag. Jeg ble uansett tidlig ferdig med arbeidet mitt selv i dag, John. Du er en svært pålitelig og hyggelig forretningspartner. Vi er et veldig sterkt team når vi jobber sammen. Jeg sender dokumentet til datamaskinen din nå. Leksjon 21. Boklister. Det er så mange bøker jeg har lyst til å kjøpe i dag. Hvordan husker du hvilke du vil lese? Hvordan holder du oversikt over bøker du ønsker deg? Jeg bruker en spesiell app på mobiltelefonen min for lister. Jeg pleier bare å ta et bilde av bokomslaget. En liste er bedre fordi du kan organisere etter sjanger. Det er en veldig smart måte å administrere et stort bibliotek på. Jeg skriver også et kort notat om hvorfor jeg liker det.
Jeg har over 50 bøker i den fysiske hyllen min hjemme. Du bør prøve lese en bok hver eneste måned. Jeg skal begynne med denne mysterieromanen ved vinduet. Jeg har hørt at slutten er veldig overraskende og rask. Ikke fortell meg hemmeligheten bak historien ennå, Anna. Jeg lover å holde hemmeligheten til jeg er ferdig med lese. Jeg legger navnet ditt til på listen min over bokvenner. Vi kan dele favorittitlene våre hver gang vi møtes. Jeg skal kjøpe denne boken og dra hjem nå. Jeg håper du liker hver eneste side i den historien. Jeg skal begynne å lese den så snart jeg kommer frem. Leksjon 22, middagsplanlegging. Vi bør velge en veldig sunn tilbehørsrett. En gresk salat ville komplementere hovedretten til kjøttet. Ovnsbakte grønnsaker ville også være et veldig godt valg. Jeg skal bruke gulrøtter og brokkoli til steken. Skal vi servere litt ferskt brød til maten? Ja, varmt brød er alltid populært blant gjestene. Jeg skal lage salaten med olivenolje. Ikke glem å tilsette litt fetaost. Jeg skal kjøpe ingrediensene på markedet. Vi må vite om noen har allergier. Jeg sender en melding for å spørre dem. Det er en veldig ansvarlig ting å gjøre. Hva skal vi servere til dessert senere? Jeg tror fersk frukt er det beste alternativet. Jeg skal kjøpe noen jordbær og rømme. Vennene våre blir veldig glade for dette. Jeg vil at kvelden skal bli helt spesiell. Jeg skal hjelpe deg med kjøkkenarbeidet. Vi vil være klare innen 7:00 i kveld. Leksjon 23, reparasjoner i hjemmet. Jeg brukte hele helgen på å fikse ting i huset mitt. Du har fullført mange vanskelige reparasjoner, du har gjort bra. Vel, jeg har også lappet igjen små hull i veggene. Malingen ser veldig glatt og jevn ut nå, John. Jeg brukte et lite verktøy til å påføre den hvite gipsen. Har du også fikset det lekkende røret på badet? Ja, jeg byttet ut den gamle gummipakningen med en ny. Du er i ferd med å bli en veldig god altmuligmann på fritiden. Det sparer mye penger å gjøre jobben selv. Jeg trenger hjelp med en ødelagt dør i leiligheten min. Jeg kan ta med verktøykassen min hjem til deg på søndag morgen. Det hadde vært veldig nyttig, siden jeg ikke er særlig hendig. Vi trenger bare å stramme noen skruer på hengslet. Jeg skal kjøpe litt lunsj til oss som takk. Jeg liker å jobbe med hendene mine og løse disse problemene. Et godt vedlikeholdt hjem er et veldig komfortabelt sted å bo. Jeg skal sjekke om jeg har alle de riktige verktøyene nå. Da sees vi på søndag 10:00. Jeg vil være der presis for å hjelpe deg, Anna. Leksjon 24, belønnende arbeid. Jeg har ikke like mange elever som jeg hadde før. Uansett synes jeg det er veldig givende å undervise her. Jeg liker å se folk som starter uten å vite noe. Og så blir de veldig dyktige i løpet av noen måneder. Fremgangen deres er den beste delen av arbeidsdagen min. Du hjelper dem med å finne en ny karriere og en fremtid.
De fleste av elevene mine er veldig dedikerte og veldig hardtarbeidende. Utdanning kan forandre en persons liv på en stor måte. Jeg så en tidligere student som jobbet på en stor fabrikk i dag. Han må være veldig takknemlig for leksjonene du ga ham. Jeg prøver å gjøre timene mine veldig interessante og veldig enkle. Det er derfor elevene dine respekterer deg så høyt, John. Jeg ønsker å opprette et nytt kurs for vårsemesteret. Du bør fokusere på digitale ferdigheter og moderne teknologi. Jeg skal begynne å skrive planen for kurset i kveld. Jeg er sikker på at det vil bli en stor suksess for deg. Jeg er glad for å kunne hjelpe folk med å forbedre sine egne liv. Din lidenskap for undervisning er veldig tydelig for alle her. Jeg går tilbake til klasserommet mitt til neste time. Leksjon 25, jungelvandring. Fortell meg om ferien din i fjellene i Asia. Det var flott å vandre gjennom den frodige jungelen i Chiang Mai. Det hørtes eventyrlig ut. Hvor lenge gikk du hver dag? Vi gikk i omtrent 6 timer gjennom de tette trærne. Så du noen ville dyr eller sjeldne tropiske fugler? Vi så mange fargerike papegøyer og noen små aper også. Var været veldig varmt og fuktig i skogen? Ja, det var veldig varmt, men elven var ganske kjølig. Jeg har lyst til å prøve en slik tur neste sommerferie. Du må være i veldig god form for å klatre opp bakkene. Jeg skal begynne å løpe i parken for å bygge opp styrken min. Du trenger også et par veldig sterke tursko, John. Jeg kjøper alt nødvendig utstyr i sportsbutikken. Det er en opplevelse som vil bli værende i minnet ditt for alltid. Jeg elsker ideen om å være borte fra den travle byen. Stillheten i jungelen er veldig fredelig og veldig dyp. Jeg skal se på reisebildene dine i kveld, Anna. Jeg tar også med meg den bærbare datamaskinen min for å vise dere videoene. Jeg gleder meg veldig til å høre mer om turen din.